Hallo, jeg heter Elias Stubær. Jeg heter William. Og i dag skal vi vise dere den der såkalte pumptrack-banen som vi har her. Syklet siden jeg var 10, nå er jeg 14. Så 4 år blir det. Jeg startet vel omtrent sånn som han. Fra jeg var rundt 8 by, da var jeg 12, så da ble det jo 4 år. Veisykling og sånn, det vi egentlig driver med, sånn stisykling, eller enduro, eller utforsykling. Og så er det jo sånn her, dirt-sykling, som det heter. Og så cross-country og litt forskjellig. Brage Vestavik er 21 år gammel og driver med sykling. Nå er vi på toppen av fortet på pumptracken. Det er en bane vi bygde for sånn 3 år siden kanskje. Og det er en bane som alle kan bruke og ha det gøy på da. Så om du er en nybegynner eller veldig god, så kan alle ha det gøy her da. For det er liksom kuler, det er ikke noe mer enn kuler. Og hvis du vil dra på, så kan du hoppe over kulene. Hvis du vil kulen, så kan du bare cruise over. Så hvem som helst kan egentlig sykle av det gøy her da. Jeg tror jeg har syklet så lenge jeg kan huske, hele livet.